Den landlige stilen kjennes igjen ved luftige rom med frittstående møblering. Fargene er lyse og i dusetoner. Naturelementer som drivet og ulike treverk gir kontraster mot de lyse flatene. Gjenbruk av bestemors servise og annet gammelt kjøkkenutstyr stilles frem i åpne hyller og på benker, både til bruk og dekor. Med disse elementene kan du gi den landlige stilen et helt eget, personlig, lunt og hjemmekoselig preg.